Og det blir moro det som skjer her også, skjønner du, Bjarte. For tiden er inne for å avduke våre Halloween-modeller, Martin og Glenn, kjent fra Iskrigerne og Vålerenga Hockey. Skjønt, det er ikke så mange, tror jeg, Glenn, som ville kjent igjen deg nå. Er du fornøyd med resultatet? Ja, jeg må si at jeg er ikke så vant til å kle meg ut, men skulle jeg dratt på Halloween-fest da, så tror jeg jeg hadde kledd det her veldig bra. Ja, det er veldig fint. Du er så fin at du må faktisk stå, sånn at vi får se. Og du har jo vært med i Skal vi danse, så du er jo blitt lurt før, du. Ja, det er jo det er jeg har lært nå, da. Du sier nei til alt, og så ender du opp i full kostyme som du ikke har lyst til å ha på deg. Men det ble jo bra, det her, da. Du har jo gjort en jeg bra jobb. Jeg synes du ser helt fantastisk ut. Den hatten her er jo bare helt strålende. Det er kronen på verket. Det er kronen på verket. Jeg er stolt. Ja, det er jo da du, Marianne, som har hatt en kraftig finger med i spillet når det gjelder antrekket. Ja, nå er det jo et hav der ute av Halloween-kostymer, og jeg anbefaler alle å støtte den lokale morbutikken, da, og heller gå til innkjøp der nødvendigvis å finne alt mulig rart på nettet. Ja. Og jeg var på mye moro og fant alle disse fine tingene her, altså. Men, og det vi ser er at mariachi og liksom Day of the Dead, denne meksikanske trenden, det er den store hitten på Halloween-fronten i år. Men mens du sverger fortsatt til Game of Thrones-film? Ja, den andre store hitten er jo da å la seg inspirere av tv-serier og kjendiser, kanskje mer enn nødvendig, som er veldig skummel, men da heller å finne det, da, kanskje sin favorittserie og klesapp etter det, da. Men hvilken tv-serie er det som har inspirert Martin her, da? Ja. Nei, altså, her er det jo det veldig synd å dekke til dette her, tenkte vi, så derfor så går vi heller for ting som kan skje på, når man er en profesjonell hockeyspiller, da, så kan det jo gå skikkelig gærent, og du kan få en skøyte over halsen her, da. Så, ja. Det har skjedd, i hvert fall her, da. Ikke i virkeligheten, selvfølgelig. Altså, du ser veldig, veldig kul ut, Martin. Takk skal du ha. Har du sett deg i speilet? Nei, jeg har ikke sett alt enda, men jeg ser litt nå at det ser virkelig ut. Ja, og så er det veldig gøy at du mangler en tann. Ja, det er jo faktisk ikke et kostyme, men så det passer bra i dag. Ja, det er et resultat av at man er liksom hockeyproff for tiden på Vålerenga. Og så er det du, Susanne, som har sminket begge disse gutta. Kjempebra jobb. Fortell om det du har gjort på halsen, for det er jo selvfølgelig bare juks. Ja, det jeg har gjort er å bruke noe som heter Nose and Scar Wax fra Benoit, som er da en voks som man kan feste på huden med hudlim. Den er veldig formbar. Da har jeg rullet sammen en pølse, litt sånn som du behandler, bare som en deig, egentlig. Ruller sammen en pølse, fester den på hudlimet over der, og så bare smuder den ut, og så skjærer over. Men det der stoffet der, er det noe man får kjøpt på nett, eller i du vet butikk? Du hva? Det er en kjempefin butikk på rett ved Jungstorget, som heter Visage Makeup Store. Ja. For kanskje de alt sender? Hvis folk bor et annet sted enn på Jonsdorget. Det går an å bestille. Mm. Ja. Og ellers må jeg si at det finnes veldig mye sånn, liksom tilsvarende ting også på veldig mange sånne, liksom morbutikker og kostymbutikker. Ja. Fordi folk er jo blitt nesten sin egen make-up-artist nå. Vi ser det mer og mer. Ja. Veldig, veldig kult. Og det blodet kjøper man jo på flaske. Ja. Jeg har tre forskjellige typer som jeg har brukt. Det er altså forskjellige grader av hvor fast det er. Det her renner ikke, det her renner bittelitt, og det her renner skikkelig. Så veldig kult. Og så jeg tenker jo at du helt sikkert kommer til, altså nå ser du jo barsk ut og liksom litt sånn morsk og sånn, men jeg har sett deg på Instagram. Ofte uten klær på overkroppen, hvor du også smiler og får veldig, veldig mange likes, så du er jo på en måte med på notene. Ja, det er ikke helt uvant dette her. Men hva er greia mellom deg og Jan Thomas? Jeg ser at dere holder på å kommentere veldig mye på bildene til hverandre. Nei, altså vi er gode venner, vi er, så både er glad i å trene, så vi synes det er moro å legge ut litt sånne type bilder, og da er det bra å rose hverandre. Det må man gjøre, man må støtte hverandre. Og det liker jo markedsjefen. Ja, det er viktig at han stikker frem nesa litt. Det er kjent Vålerenga-stil, det. Det skal ikke jo stille i gangene. Men altså, er han like bra på isen som han er på Instagram? Ja, han er faktisk litt bedre på isen, så han var en av de beste spillerne i sesongen i fjor, og vi regner med at det blir like bra i år, så det blir veldig bra. Så det er ikke hans feil at Vålerenga ligger liksom litt ned på tabellen? Nei, det er langt ifra hans feil. Det er hele laget som,
som har hatt en litt rufsete start, men har kommet seg veldig det siste. Vi har vunnet hver dag 6 av de 8 siste kampene. Ja. Så det kommer seg nå. Så... Og på tirsdag så er det jo ikke bare Halloween, det blir valgets kval for dere, om dere skal reke rundt på østkanten og si trick or treat, eller om dere skal se premieren på Iskrigerne sesong 4. Det er en sesong med mye moro, mye spenning, drama, tårer, latter, tull og tøys. Ja, det blir en veldig spesiell sesong. Det er jo den sesongen Jordalen 4 blir revet. Den arenaen fra 1952 som ikke er lenger. Vi bygger jo en ny hockeyarena nå. Så det blir veldig spesielt å se det igjen. Ja. Skal vi ta et lite klipp fra Iskrigerne sesong 4 som har premiere på Zebra på tirsdag? For aller siste gang, Bjørn Ervik, i gamle ærverdige Jordalen 4. Det er lenge til det blir sånn her igjen. Ja, kutt deg! Det er et vanvittig trykk fra tribunen her. Her er det ikke noen ledige seter å oppdrive. Ja, vi er i gang. Det er komikere i hver jævla bytt. Helt gøy! Vi prøver å legge litt trykk på Vålinga med en gang. Og her, styring og retur! Ja, det blir en ny spennende sesong. Det sies, Glenn, at det er siste sesongen. Ja, skal vi tro på det? Ja, de sier så vi må vel nesten bare tro på det. Ja. Og det er trist det da. Det har vært en fantastisk opplevelse for oss i Vålinga. Vi har hatt det veldig morsomt med hele serien, og den har blitt tatt godt imot. Hockeyen har jo vokst veldig etter at serien startet. Ja. Så det har betydd veldig mye for norsk ishockey, sammen med landslag og Mats Zuccarello og litt av hvert. Så hockey er på full fart fremover. Det er veldig gøy å snakke med deg nå, for jeg tror nesten du glemmer at du ser sånn veldig. Hva skal jeg møte snart? Se hva jeg kommer. Dette her er... Luna. Hvem er dette? Det er Luna, det er nye hunden til Marianne Hjemsgaard. Ja. Du kan jo si selv. Jeg greier nesten ikke å stå langt unna her nå, men jeg har bare lyst til å gå bort og klemme på henne. Men nå skjønner jeg hvorfor du har kledd deg sånn, for du skal matche bikkja. Ja, fordi Mother of Dragons må jo ha en drage. Ja. Så da skal vi gjøre henne om til en drage da, tenker jeg. Du har blitt mamma. Jeg har blitt mamma, hundemamma. Så Stas, da skal vi sende Martin og Glenn av gårde. Tusen takk for innsatsen. I morgen spiller Vålinga mot Stavanger Oilers, og da blir det hjemmeseier. Ja, det blir hjemmeseier i morgen. På Furuset? På Furuset, klokka 3, så det er bare å fylle opp forum. Ja, veldig, veldig bra. Ta turen til Furuset. Sporty karer, vi krysser fingrene for dere, og så skal vi, etter at vi har gått og sanket godteri på tirsdag, sette oss ned og se på Iskrigerne. Ja, så skal vi det. Etter pausen, så...